Men nå befinner vi oss på Aqua Group. Vi står her med driftsdirektør Per Andreas Jetland, og vi er på Bryne. Er det et naturlig sted for dere å være? Ja, det er i hvert fall sentralt og fint for oss, og vi ligger lokalt og fint til sjøen i Rogaland og Ryfylke, og ja, flyplassarmen her, og ja, for oss er det lokalt og fint. For kundene deres, de er over hele landet, men de er også over hele verden. Det er riktig. Vi har kunder av hele Norges lange kyst, og så er vi i Storbritannia, og i Chile, og i Kanada, så sentralt og fint her på Bryne. Og dere har også nettopp kjøpt et anlegg i Danmark som skal produsere landanlegg. Kan du si litt om det? Ja, vi har levert utstyr i alle fall til et anlegg i Hirtshals, som skal produsere 2000 tonn med laks på land i Hirtshals, rett i nærheten av fergeterminalen, så ja. Og det er i full drift nå. Da vil det komme laks opp imot 5 kilo i løpet av året som kommer nå. Ja. Hva er det som skjer her ute på Bryne? Vi ser masse ting og tang i bakgrunnen med logoene. Er det her dere lager det meste? Ja, på Bryne så gjør vi alt fra innkjøp og bestillinger til utvikling av produkter, og vi produserer og sammenstiller og sender ut i hele verden. Så her har vi en fullskala produksjonssak. Ja. Og dere er i en bransje som er i stadig vekst, og verdien på selskapet har vært veldig positiv den siste tiden. Hva er fremtidsutsikten for Aqua Group? Nei, altså vi ser jo veldig positivt på utviklingen nå fremover. Vi har jo hatt, som du sier, en veldig fin og positiv utvikling nå i år, og den utviklingen fortsetter ut i den fremtiden vi ser i hvert fall til nå da. Både i år og til neste år. Så vi er veldig fornøyd med utviklingen her nå.